Alle vi som er lærere i høyere utdanning er opptatt av spørsmålet om hvordan vi best kan hjelpe studentene våre til å lære. Det vanlige svar på det spørsmålet har nok lenge vært gjennom å tilby dem gode forelesninger. Men det er nok en del ting som tyder på at den tradisjonelle forelesningen ikke alltid er det aller beste svaret vi kan gi på det spørsmålet. Et alternativt svar er ved å stimulere studentene våre til å gjøre de tingene som studentene må gjøre for å lære mest mulig og best mulig. Med andre ord, ved å styre studentene våre i retning av aktiviteter som fremmer læring. Og hvordan gjør man så det? Jo, det er jo et spørsmål som sikkert har veldig mange gode svar. Vi har forsøkt i denne kursmodulen å introdusere noen svar på det spørsmålet som vi tror er gode svar. Denne kursmodulen har fått titelen IKT og studentaktive læringsformer. Og i den så skal vi introduseres for noen digitale verktøy og noen undervisningsformer som kanskje kan bidra til i større grad og på litt andre måter å engasjere og aktivisere studentene. Nærmere bestemt så skal vi stifte bekjentskap med begrepet om et snudd undervisningsrom, eller et flipped classroom. Vi skal også bli kjent med såkalte studentresponssystemer, sånn som vi i gamle dager kjente som klikkere. Vi skal få anledning til å prøve et eller to sånne systemer og dele erfaringene våre med andre kursdeltakere. Alt kursmateriellet, det ligger åpent og fritt tilgjengelig på nett, og du kan bruke det akkurat så mye du vil, og akkurat hvordan du vil. Hvis du er tilsatt ved UiT, så får du også tilbud om å delta på noen workshop, dersom det er plass. Det finnes også muligheter for de som har behov for det, for å dokumentere og synliggjøre kursdeltakelsen. Se her for oppdatert informasjon om kurset og om påmelding til workshops. Vi håper at du vil delta, og vi håper at du vil ha utbytte. Takk.